Ja, vi skal fortsette å studere Bibelen. Fint å være her hos dere igjen. All bibelstudie, det handler om å bli mer kjent med Gud. Det er hele grunnen til at vi bruker tid på å studere Bibelen. Bibelen er skrevet av ca. 40 forfattere over en periode på 1500 år. Eh, 2000 år med levd liv før Jesus ble født er dokumentert i denne boka. Tenk på det. Det er ganske lang tid. Og de 2000 årene, da tenker jeg fra ca. Abraham til Kristus, det er rammene rundt det som skjedde da Jesus ble født, og det som Jesus sa og gjorde, og for å forstå hvem Jesus er. Så, og når vi går tilbake og leser dette levde livet med Gud, eller uten Gud, for det var både eksempler til skrekk og advarsel, og eksempler til etterfølgelse. Så må vi skru på fantasien også. Vi må bruke fantasien. Vi må leve oss inn i ting. Og vi ser at Bibelen er som en vev med mange tråder som danner en helhet. Ikke bare til det nye testamentet begynner, men gjennom hele Bibelen. Det fletter sammen. Så når du ser på baksida, så kan du bli litt forvirret av alle trådene som du ser ikke hvor de går hen. Men så når du ser det fra Guds rikes vinkel, på rett sida, så blir det et fantastisk bevis på Guds allmektige, gode plan. Eller Guds allmakt og hans gode plan. Så forrige gang så vi litt på dette her med fjerde Mosebok. Hva var det som skjedde? Det var 12 forskjellige opprør hos Israels folket. De rakk å gjøre gjennom fjerde Mosebok. Vi skulle kanskje nå strengt tatt gått gjennom femte Mosebok og Josva, men jeg har tenkt å hoppe litt da. Men jeg kan godt bare nevne kort at femte Mosebok, det er en oppsummering av det som står i andre, tredje og fjerde Mosebok. Og det er fascinerende å lese, fordi at der står de hele Israels folket, de er på tur inn i det lovede landet. De er på en slette på østsiden av Jordan, det som heter Araba-sletten. Der er de alle sammen samlet over kanskje flere uker. Og Moses har en lang tale til de der. Hele femte Mosebok er en lang tale av Moses, der han minner de på alt de har vært igjennom. Alt de har hørt, han tar ut essensen av det de har vært igjennom i ørkenvandringa, og hva de må huske på nå når de skal gå inn i det lovede landet. For Moses selv får ikke lov å komme inn. Så det blir en ny leder, det er Josva, som skal lede det inn i det nye landet. Og hvis du leser 15. Mosebok med det i det perspektivet, så blir det mer interessant. Fordi at du ser der, hva var det som lå på Moses sitt hjerte? Før dette store, den store begivenheten i Israels historie, der de skulle krysse Jordanelva og begynne å erobre dette nye landet. Og så er jo den boka som kommer etterpå, det er jo Josva, som er beskrivelsen av hva som skjedde. Når de krysset Jordan, og så begynte de å erobre landet bit for bit. Og den første erobringen var jo Jeriko, ikke sant?
der de gikk syv ganger rundt byen, og så falt bymuren ned, og de opplevde mange mirakler fra Gud. Hvordan Gud ledet de, talte til de, og hvordan Gud gjorde under for å hjelpe de. Og så ser vi hvordan det tragiske slår inn gang på gang på gang. Josva-generasjonen var en, det var en helt spesielt bra generasjon. De var de som var barna av disse ørkenvandrerne som svikta da de sto foran terskelen til det lovede landet, men som mista motet. Og dermed ble de dømt til 40 år i ørkenvandring. 40 års ørkenvandring. Det er forferdelig å bli dømt til ørkenvandring, fordi man ikke har guts til å gjøre det Gud har lovt. Til å tro på det Gud har lovt. Og så, denne generasjonen, de lever i tro. Det er tøffe typer. De går 100% for det Gud har sagt, og de erobrer hele landet. Men så ser man at når Josva og denne generasjonen begynner å bli gammel, så begynner de å ta inn vann. Det begynner å sprekke og lekke. Det er for lite vedlikehold. Og så begynner det å gå dårlig med dem. Og med Josva så begynner en ny epoke i Israels historie, som heter dommertida. De hadde enda ikke hatt en konge. Det var enda lenge før den første kongen kom. Dette var dommertida. Den varte i 320 år varte den dommertida. I løpet av den tida så, og det her var, den starta altså med Josva i 1376 før Kristus. Dette har man klart å dato, eller fra årsfeste, tidfeste heter det vel, ganske bra. Og i løpet av de 320 årene, det er ganske lang tid, hva var det som skjedde i Norge for 320 år siden? Ja, det er langt tilbake. Det var kanskje Martin Luther eller noe sånt? Nei, det var 500 år siden. Altså det er litt yngre enn Martin Luther. Det er en ganske lang periode, og i løpet av den perioden så var det 12 dommere. Hva var det som var poenget med disse dommerne? Jo, fordi folk falt ifra Guds ord, Guds prinsipper, Guds måte å leve på. Det betød et forfall i moral, etikk, et forfall i lovgivning, rettferdighet. De sterkeste slutta å ta hensyn til de svake, og bare bølla i vei og grafsa til seg, og grådigheten fikk fritt spillerom. Det gjorde at Gud ikke kunne velsigne de lenger. Og fiendene fikk overtaket. Det var mange fiender rundt de på alle kanter. Og det var hele tiden et spørsmål om å holde nasjonen intakt. Og bevare samholdet og bevare moralen i nasjonen. Når den her gikk ned, så fikk fiendene overtaket. De kom inn og plyndra, drepte, ødela og stjal. Jesus han sier om djevelen. Djevelen, han er her bare for å ødelegge. Han er her for å drepe og stjele og ødelegge. Han vil bare plyndre og ødelegge hele tiden. Du kan ikke stole på han i noen ting. Han lokker, men hans agenda er ødeleggelse. Jeg, sier Jesus, er kommet for at dere skal ha liv og overflod av liv. Det er en sånn kontrast, og
Vippepunktet her hele tiden mellom velsignelse og forbannelse, det ligger i vårt eget hjerte. Hva velger du og jeg å tro? Hvordan velger vi å leve? Og det har jeg sagt flere ganger, jeg tror ikke jeg har sagt det her, men andre sammenhenger. De to mektigste ordene i ditt vokabular, vet du hva det er? Kan du tenke deg hva det er? Hva er de to mektigste ordene som du kan bruke til å styre livet ditt med? Og da er det mange som tenker, det må jo være Jesus. Ja. Det er ordene ja og nei. Er du enig? Gjennom ordene ja og nei. Og det er ikke bare å si ja, men du må gjøre det også. Eller si nei, du må gjøre det også. Ordene ja og nei, det er de mektigste ordene i livet vårt. For det at med de så velger vi hva vi vil gjøre. Og stadig ser vi hvordan Gud kommer med sitt ord, og så velger folk hva de vil, hvordan de vil forholde seg til det. Vil de velge å gjøre det Gud sier, og tro på det han sier? Eller vil de si nei, vi har andre planer? Og så kommer konsekvensene. Så vi ser her en sånn stadig opptur og nedtur gjennom Israels historie i dommertida. Disse 320 årene, og det fortsetter for så vidt etterpå også. Men det går nedover med de, og så kommer de i, de kjenner smerteterskelen begynner å slå inn. Og så begynner de å rope i sin nød til Gud. Gud, hjelp oss! Ikke sant? Fienden har overtaket. Vi blir undertrykt. Vi lider. Hjelp! Og så sender Gud en person som kan samle folket. Samle de. Få opp igjen moralen. De samarbeider om å stå imot fienden, og så lykkes de ved Guds hjelp. Og så går det bra en stund, og så begynner det å skli ut for bakken igjen. Og så roper de. Og det er en sånn syklus på en 40-50 år. En generasjon, altså. Hver generasjon må vinnes for Gud. Når de gamle heltene begynner å falle bort, så må neste generasjon finne seg selv. De må komme til tro selv. Hvis ikke, så sklir det unna. Tyngdekraften tar over. Og disse 12 dommerne, jeg skal bare nevne navnene på dem, bare i full fart. Otniel heter den første. Ehud. Shamgar. Deborah. Det var en dame der også. Barak. Gideon. Tola. Jair. Jefta. Ibsan. Elon. Abdon. Og Samson. Alle disse var mennesker som Gud la sin hånd på. Som hadde et hjerte, som hadde medfølelse med folk, og ville gjøre noe med det. De ville gjøre noe med situasjonen. De var villige til å ta en risiko. De lot seg bevege. Og Herren ga de tro. Og en tanke om hva de skulle gjøre. Og jeg har lyst til at vi skal bruke resten av tiden på å studere en av disse her dommerne. Dykke inn i en historie her. Og få se her hvor mye farge og dramatikk og hvor mye saft det er i en sånn historie. Hvor mye vi kan kjenne oss igjen i egentlig. Og dette her er jo over 3000 år siden. Det er jo fantastisk at vi kan lese så gamle tekster og bli grepet og kjenne at dette kunne ha vært meg.
Tenk om det hadde vært meg som hadde vært der, ikke sant? Vi skal lese fra Dommerne kapittel 6, og vi skal studere litt rundt denne mektige mannen, Gideon. Så hvis dere har med Bibel, så er det en fordel, i hvert fall hvis dere ikke snakker veldig godt norsk, men hvis dere snakker godt norsk, så kan dere bare høre meg lese. Det er i Dommerne kapittel 6. Dommerne kommer jo, altså 5. Mosebok, og så kommer Josva, og så kommer Dommerne. Så det er vel bok nummer, hva det blir, bok nummer 7 i Bibelen. Er dere klare? Vi leser fra vers 1. Og så leser vi, jeg leser, og så stopper vi litt underveis for å kommentere litt. Israelittene gjorde det som var ondt i Herrens øyne. Da ga Herren dem i hendene på midianittene i 7 år. Midianittene beholdt makten over Israel. For å komme unna Midian laget israelittene seg de tilfluktsstedene som er i fjellene, både huler og fjellborger. Hver gang israelittene hadde sådd, kom midianittene og amalekittene og folkene fra øst og gikk til angrep på dem. De slo leir midt imot israelittene og ødela avlingen i landet helt bort til Gaza. De lot ikke være igjen noe å leve av i Israel. Ikke en sau, eller en okse, eller et esel. For de kom med buskap og telt som svermer av gresshopper. Det var ikke tall på dem og kamelene deres. De kom for å ødelegge landet. Israel ble helt utarmet av midianittene, og israelittene ropte til Herren. Ta en liten stopp der. Det var de første 6 versene. Altså vi ser at disse midianittene og amalekittene, de oppdager at her ligger et rikt land som er svagt. De er veldig svake, israelittene. Så her er det bare å komme inn og forsyne seg. De er ikke samlet, de er ikke sterke. De spriker i alle retninger, det kan vi utnytte, tenkte amalekittene. Folkens ondskap er noe virkelig. Det skjedde en ny erkjennelse i Norge etter 22. juli. Behring Breivik satte ondskap på kartet i Norge på en ny måte. At en mann kan gå rundt og drepe flest mulig ungdommer bare på grunn av hat, det var ingen som hadde fantasi til å forestille seg at det gikk an å gjøre noe sånt. Men det er fordi at vi bor i et fredelig hjørne av verden. Dette er ikke vanlig hos oss. Dette foregår i stor skala andre steder i verden. Vi er så naive mange ganger. Vi tar ikke ondskapen på alvor. Jeg husker jeg var kanskje rundt 22 år eller noe sånt, så var jeg i Auschwitz for første gang. Jeg og en kamerat kjørte til Auschwitz i Polen. Vi var i Polen fra før. Auschwitz var den store utryddelsesleiren som nazistene bygde for å drepe flest mulig jøder, sigøynere, handikappa og andre. Drap var industrialisert. Det var rader på rader med administrasjonsbygninger. Det var fabrikk som produserte død. Dette var meget effektivt organisert, og de hadde produksjonsmål hver dag, hvor at de skulle prøve å overgå forventningene til hvor mange lik de klarte å kvitte seg med daglig.
Og jeg tenkte, for du blir litt nummen av å være på en sånn plass. Du tenker, hvordan i alle dager er det mulig? Har det virkelig skjedd? Hvordan kan mennesker bli så totalt pervers i hodet? Og jeg husker jeg tenkte, jeg skal aldri mer være naiv når djevelen kan klare å få til noe sånt. Å få manipulert mennesker til å sette i gang dette her, så skal i hvert fall jeg være like radikal og gi meg selv til Gud, som er vårt eneste håp. En god Gud som elsker mennesker. Disse amalekittene og midianittene, de var onde. De gjorde ondskap i hvert fall. Du ikke skjæret alle over en kam, men det var veldig mange der. De så svake folk og utnyttet dem på det groveste. Og dette fikk israelittene til å komme til seg selv. Husker dere historien om den bortkomne sønnen? Det står at han satt der i grisebingen. Det var jo det absolutte lavmål for en jøde å havne i grisebingen. Å sitte og spise grisemat. Han kom til seg selv, står det. Det var akkurat som han våkna. Og spurte seg selv, hva i alle dager er det jeg driver med? Hvorfor har jeg havnet her? Og han erkjente sin synd. Han forsto det var en sammenheng mellom der han var og de valgene han hadde tatt. Og han bestemte seg for å gå hjem til sin far. Og dette er det som er omvendelsens natur. Det er kjerna i omvendelse. Omvendelse på gresk, det er metanoia. Ombestemme seg. Omsinne seg. Bokstavlig oversatt. Du ombestemmer deg. Du forandrer mening. Og så handler du ut ifra det. Dette var det som Israels folke gjorde. De ble helt utarmet. Smertenivået ble så sterkt at de trengte en løsning. De måtte ha en forandring. Husker dere bergprekenen? Jesus sa, salig er de som er fattige i seg selv. Salig er de som hungrer og tørster etter rettferdigheten. Salig er de som undertrykkes. Hvorfor var det, altså å være salig betyr å være heldig. Hvorfor var de så heldige de da? Det høres ut som en selvmotsigelse. Jo, de var heldige, for de var desperat etter forandring. Og fordi de var desperat etter forandring, så tok de imot Guds rike. Mens de som hadde det greit, de var immun. Det prellet av på dem. Når du er fattig, når du er syk, når du er desperat, da trenger du forandring. Og du vet det. Du trenger hjelp. Og den desperate søkingen, den desperate lengselen etter løsning, gjør at du er villig til å ta de valgene som er nødvendige for å komme inn i Guds rike, inn i Guds styre, inn under Guds vilje. Så de ropte til Herren. Og så ser vi da fra vers 7 videre. Da israelittene ropte til Herren på grunn av midianittene, sendte Herren en profet til dem. Han sa, så sier Herren, Israels Gud, det var jeg som førte dere opp fra Egypt og hentet dere ut av slavehuset. Jeg berget dere ut av hendene på egypterne og fra alle som undertrykte dere. Jeg drev dem bort for dere og ga dere landet deres. Jeg sa til dere, jeg er Herren, deres Gud.
Dere skal ikke frykte gudene til amorittene som eide landet dere bor i. Men dere ville ikke høre på meg. Så Herren sendte sine profeter. Profeter, det var jo mange forskjellige typer folk. Det var ikke bare sånne som bodde i huler og spiste honning og gresshopper, sånn som døperen Johannes. Det var mange forskjellige. Noen var yrkesaktive sauebønder og fruktdyrkere, og noen var sangere, og noen var prester. Og det var forskjellige folk, men de hadde fått et budskap fra Gud som de visste, dette må jeg ut med. Så de sto fram. Og her sendte Gud en sånn en, som hjalp de til å forstå, tolke sin tid, sin lidelse inn i en riktig kontekst. Så inn i en rett sammenheng. Sånn at de kunne forstå, dette er ikke bare tilfeldigheter eller geopolitiske endringer eller maktspill. Dette handler om din relasjon til Gud. Ikke sant? Men så heldigvis, Gud stoppa ikke med det. Han stoppa ikke bare med å gi dem diagnosen på sine problemer. Han gjorde mer. Vi leser fra vers 11. Da kom Herrens engel og satte seg under eiketreet i Ofra, det som tilhørte Joas av Abieser-slekten. Gideon, sønnen til Joas, holdt på å treske hvete i vinpressen for å berge kornet fra midjanittene. Da viste Herrens engel seg for ham og sa til ham, «Herren er med deg, du djerve kriger!» Gideon svarte ham, «Hør på meg, Herre, hvis Herren er med oss, hvorfor har da alt dette hendt oss? Hvor blir det av alle hans under? De som fedrene våre fortalte om, de sa at det var Herren som brakte oss opp av Egypt, men nå har Herren forlatt oss og gitt oss i hendene på midjanittene.» Her må vi se for oss situasjonen. Vi har altså Gideon, som er sønn av Joas. Joas er fra en liten slekt i Israel. Og han tresker hveten i vinpressa. Hvorfor i alle dager gjør han det? Man skal ha druer i vinpressa, ikke hvete. Jo, fordi at ikke midjanittene skulle se det. Eller ikke disse forræderne som tipsa midjanittene skulle se det. Det var, han treska korn i all hemmelighet og lata som at han holdt på med noe annet for at han skulle berge korn til familien sin. Han var en fighter, Gideon. Han ga seg ikke over. Han så etter løsninger. Så han hadde noe hemmelig korn. Han drev og skar aksene. Han smugla de opp i vinpressa. Og så gikk han og treska opp i vinpressa så ingen skulle se hva han holdt på med. Og her kommer det en engel som setter seg først. Det er jo også interessant. Han setter seg under treet og så ser han på Gideon. Og så kan du nesten se for deg at han slenger en kommentar til Gideon. Herren er med deg, du djerve kriger. Altså, hva mente engelen med det? Han ser jo en mann, en redd mann, som går rundt i en vinpresse. Og Gideon begynner straks, han skjønner jo ikke at det er Herren, men han bare sier, som vi sier på engelsk, «Sir». Altså Herre, det var en høflighetstittel. Han sier, du sier at Herren er med, men hvor er Herren blitt av? Han er jo borte. Vi er jo under hælen til fiendene våre. Vers 14. Herren vendte seg til ham og sa, «Gå og bruk den styrken du har til å berge Israel ut av hendene på midjanittene. Det er jeg som sender deg.» Gideon sa til ham, «Hør, Herre, hvordan kan jeg berge Israel?
Min slekt den svakeste i Manasse, og jeg den yngste i min fars hus. Da sa Herren til ham, jeg vil være med deg, og du skal slå midjanittene, alle som en. Og han sa til ham, om jeg har funnet nåde for dine øyne, så gi meg tegn på at det du som snakker med meg. Gå ikke herfra før jeg kommer tilbake. Jeg skal hente en offergave og sette den fram for deg. Han svarte, jeg blir her til du kommer tilbake. Så her ser vi at Herren, da, engelen, han svarer ikke på spørsmålet til Gideon. Hvorfor vi her? Liksom, hva har skjedd? Hvor Herren? Og så videre. Han sier bare, nå har jeg et oppdrag til deg. Du skal løse problemet. Og da fikk pipa en litt annen låt. Plutselig var han som hadde, han som på en måte anklaget Gud for å ikke gjøre noe, fikk plutselig oppdraget selv. Og skjønte at her det en sjanse for at det Herren som holder på å sende meg ut i noe farlig her. Han begynte å bli litt nervøs. Kanskje han hadde tatt litt for hardt i. Plutselig så ble han bondefanget her. Så han begynner å unnskylde seg. Han sier, nei, altså jeg, at jeg, skal jeg gjøre noe? Jeg er jo så ubetydelig her. Jeg har jo ingen ressurser. Jeg er jo bare en fattig gutt fra landet. Ikke sant? Enkel gutt fra landet jeg. Min familie er jo en bitteliten familie i Israel. Jeg har ikke sjans til å gjøre sånne store ting. Og så ser vi her, Herren svarte, engelen svarte, jeg med deg. Det det som det så kort var den overtalelses, de argumentene Gud hadde. Det var veldig kort, det var liksom bare kort og godt. Jeg med deg, det skal gå bra. Og så sier Gideon, ok, jeg må være sikker på dette her. Bare ta det litt med ro, jeg må springe og hente offergave, for det hadde han skjønt at han måtte komme med noe. Måtte gi noe til Herren, han kunne ikke bare stå der og stille krav. Han måtte ha med seg noe, og så ba han om å få et tegn. Så han springer og ordner litt mat, vi leser fra vers 19. Gideon gikk og gjorde i stand et geitekje, så tok han en efa mel og bakte usyret brød. Kjøttet la han i en kurv, og suppen helte han i en krukke. Så bar han det ut under eiketreet og satte det fram for ham. Da sa Guds engel til ham, ta kjøttet og de usyrede brødene, legg det på klippen her og held suppen over. Han gjorde det. Så rakte Herrens engel fram spissen av staven som han hadde i hånden, og rørte ved kjøttet og de usyrede brødene. Da slo ild opp fra berget og fortærte kjøttet og brødet. Og Herrens engel ble borte for øynene på ham. Da forsto Gideon at det var en Herrens engel. Gideon ropte, «Ved meg, min Gud og Herre, jeg har sett Herrens engel ansikt til ansikt.» Så her skjønner Gideon plutselig det som hadde begynt å demre for han. Dette faktisk Herren selv, selveste Herren, som han hadde etterlyst. Hvor Herren? Ikke sant? Så plutselig han der. Han var ikke forberedt på det. At det skulle skje så fort. At han plutselig skulle bli involvert. Han hadde tenkt å ha en mye mer perifer rolle som tilskuer. Men plutselig så var han på banen. Og han hadde ballen. Og han var forventet at han skulle springe fram og score. Så det er klart han får litt sjokk. Og så visste han at det var en kjent sak blant israelittene at hvis du har sett Herren ansikt til ansikt, så må du dø. Det er ingen som kan se Herren og overleve. Så han tenker at nå det virkelig ute med meg. Ved meg,
Nå har jeg sett Herrens engel ansikt til ansikt. Nå er jeg død. Nå er jeg ferdig mann. Og så ser vi her, og her er også litt interessant å legge merke til. Herren, altså denne engelen, er jo borte. Han forsvant jo. Men så ser vi neste vers. Vers 23. Men Herren sa til ham, fred være med deg. Vær ikke redd. Du skal ikke dø. Han hadde jo sendt han av gårde. Han skulle jo ikke dø. Han skulle jo ut og gjøre et oppdrag. Så Herren var der, selv om han ikke så ham. Herrens engel var borte. Han roper, å nei, nå er jeg ferdig mann. Og så taler Herren til han likevel. Og han hører. Så du trenger ikke å se Herren for å høre Herren tale. Du trenger egentlig ikke engang å høre lyd for å høre Herren tale. Når vi snakker, så sender vi ut lydsignaler som egentlig er symboler på mening. Og det gir bare mening hvis du kan språket. Hvis en av dere andre her, som er fra andre land, hadde snakket, så hadde vi hørt mange lyder, men hadde ikke forstått noe, hvis vi ikke kunne språket. Budskap, mening, det er noe som sitter her. Og det kan komme til oss på forskjellige måter. Du kan lese det. Så mening, Gud kan tale til oss, selv om vi ikke hører noe. Selv om vi ikke ser, og Herren talte til Gideon på en eller annen måte, så gjorde at han skjønte poenget. Tusen takk. Har du litt papir også? Og dette var et møte, tusen takk. Dette var et møte med Gud på en ny måte for Gideon. Bare se videre her. Vers 23 så står det, men Herren sa til ham, fred være med deg, vær ikke redd, du skal ikke dø. Så bygde Gideon et alter for Herren der og kalte det, Herren er fred. Hebraisk, Yahweh, Shalom. Herren er fred. Den dag i dag står det i Ofra som tilhører Abieser-slekten, sier da den som skriver ned dette her. Den dag i dag, altså den dagen det ble skrevet ned dette her, så sto den fortsatt der, det alteret. Han hadde et møte med Gud som gjorde at han kjente Guds fred. Jesus snakker om fred, Guds fred. Det er noe spesielt. Det er den freden som overgår all forstand. Så du kan være midt i en krise, og likevel, når Guds fred kommer, så kjenner du det fysisk. Wow! Midt i dette så kjenner jeg Gud er her. Gud elsker meg. Gud har kontroll. Som Kari Anette sa, Gud er far. Gud er pappa. Gud er far. Han vil ha et nært, fortrolig tillitsforhold til oss. Jesus var den som kom med den åpenbaringen. Han er den som pekte på den Gud som har skapt himmel og jord. Han er far. Han elsker som en far. Han er realiteten som alle fedre er et bilde på. Og mødre for den saks skyld. Vi er skapt i hans bilde. Alle fedre er et bilde på far. Alle mødre er et bilde på Gud.
Det mange sånne bilder Gud gir oss. Jesus sammenlignet til og med seg selv som en høne. Husker du det? Jeg ville samle dere som en høne samler kyllingene under sine vinger. Så Gud hjelper oss, gir oss mange sånne bilder som gjør at vi skal klare å gripe sannheten. Sånn at sannheten kan gripe oss. Gideon hadde et personlig møte med Gud her, som gjør at han bygger et alter. Det er lurt å bygge alteret. Dette er noe som vi ser Guds folk gjøre når de har hatt møter med Gud. Jakob gjorde det samme, Abraham gjorde det samme. De hadde opplevelser med Gud. De møtte Gud på en spesiell måte, en dypt personlig måte. Og de bygde et alter der som et minne. Og for de tenkte, dette skal jeg aldri glemme. Dette var et defining moment, som de sier på engelsk. Dette var et øyeblikk som kommer til å få innflytelse på mitt liv fra nå av. Sette en kursendring. Så dere skjønner, her er det mange gullkorn som vi kunne dvele med, men vi skal gå videre. Det skjer mange spennende ting her fremover. Vers 25. Samme natt sa Herren til Gideon, ta ungoksen som din far eier, og den andre oksen, den som er 7 år gammel. Riv ned din fars balalter og hugg ned Asjera-stolpen som står ved siden av. Så skal du få, på fastsatt måte, bygge et alter for Herren din Gud på toppen av denne festningen. Ta den andre oksen og bær den fram som brennoffer. Bruk veden fra Asjera-stolpen som du har hugget ned. Gideon tok med seg 10 av tjenerne sine og gjorde som Herren hadde sagt, men han var redd for familien sin og folk i byen, derfor gjorde han det ikke om dagen, men om natten. Da folk i byen sto opp om morgenen, se, da var balalteret revet, og Asjera-stolpen som sto ved siden av, hugget ned. På det nybygde alteret, på den andre, var den andre oksen blitt offret. De sa seg imellom, hvem kan ha gjort dette? Da de undersøkte og spurte seg for, ble det sagt at det var Gideon, sønn av Joash, som hadde gjort det. Byens folk sa da til Joash, la sønnen din komme ut, han skal dø. Han har revet ned balalteret og hugget ned Asjera-stolpen som sto ved siden av. Men Joash sa til alle som sto omkring ham, vil dere stride for Bal? Vil dere hjelpe ham? Den som strider for ham skal dø før morgenen gryr. Dersom han er Gud, så la ham stride for seg selv mot den som har revet ned alteret hans. Den dagen fikk Gideon navnet Jerubal, for de sa, la Baal stride mot ham, siden han har revet ned alteret hans. Vi ser det første, altså Herren drøyer ikke. Med en gang at Gideon har hatt denne opplevelsen med Gud, han har skjønt at han får et oppdrag, så får han første oppgave tildelt. Hva er det? Gå hjem til faren din. Riv ned balalteret og asjera perlen. Du vet, denne baldyrkingen var en del av kjerneproblemet i Israel. Det var avgudsdyrkelse. Bal betydde herre. Så de hadde valgt seg en annen herre. Og tilbe. Asjera-stolpen var også en del av avgudsdyrkelsen som hørte til i de kulturene som de lå nært, eller var inntil. Så de hadde adoptert andres religion. I stedet for å drive misjon, så hadde de bare absorbert den omliggende kulturens verdier og trossystem. Og første stedet å begynne var hjemme. Så han sender han hjem til faren. Så sier Herren til Gideon, dra hjem til faren din og ta et oppgjør med det der. Nå tar du og river ned det alteret. Riv ned den Asjera-stolpen. Sett fyr på den. Brenn, ta og offre okse til Herren av faren din sin okse. Og at han ville gjøre det om natta, det forstår jeg veldig godt. Det ville jeg også gjort.
Fordi at hvis han skulle begynne med det på dagtid, så kan det hende noen hadde kommet og stoppet dem. Men nå fikk de jobbe i fred. Og dagen etter, når solen går opp, og alle ser hva som har skjedd, da begynner bråket. Og så kommer alle naboene, og de kommer da til faren, og så sier de, send ut han der slyngelsønnen din, så vi kan ta straffa han for det her forferdelige han har gjort. Og da ser du, da våkner faren til. Her har vi en far som har vært med på dette her frafallet fra Herren. Men når de kommer og skal ta sønnen hans, da våkner han. Og han går i forsvar for sønnen sin. Og han sier, dere skal slett ikke straffe min sønn. Hvis det er noe som heter Baal, så får han ta og hevne seg på egen hånd. Skal dere gjøre æren for Baal? Ikke sant? Og det der argumentet var såpass godt at de roet seg ned med det argumentet. Og så gikk de og ventet på at Baal skulle straffe Gideon for det han hadde gjort. Hvilket ikke skjedde selvfølgelig, fordi at Baal finnes ikke. Og på den måten redda Gideon antagelig livet. Faren var den første som slutta seg til Gideon i hans oppdrag. Det er også veldig sterkt å se. Og her tror jeg mange er litt der. De ser ut som de har glemt Gud. Men når de først får se sannheten, eller de blir de våkner opp ved at noen går foran, så er de med likevel. Det er et håp for Norge, tenker jeg. For her er det mange som vet hva som er sant og rett. Men de trenger noen som går foran og viser veien. Og hvis de ser et radikalt liv for Jesus, noen som tør å gjøre det som er rett, selv om det kanskje koster livet, så våkner de opp. Og så sier de, jeg er med. Det er det vi trenger. Dette er det landet vårt trenger. Og det var en annen effekt av det som skjedde også, og det var det at Gideon fikk et nytt navn. Han ble en kjendis. De kalte han Jerubal. Han ble berømt. Og hva betyr det da? Jo, det betyr noe i neste omgang. Når han blåser i hornet og samler troppene, så vet alle hvem denne mannen er. Og de har fått litt respekt for han. Han er ikke lenger denne unge gutten fra den lille familien i Manasseh. Han er Jerubal. Han er den som torde å trosse hele landsbyen og slekta si. Og reiv ned Asherah-pålen og alter til Baal og offret til Herren. Med livet som innsats. Ikke sant? Det er sånne rykter som sprer seg. Dette hørte folk om, og de tenkte, wow, for en type. Og senere, nå må vi kanskje ta og korte ned dette her i sånne små oppsummerende versjon. Han blåste i horn. Det betydde i Israel, når du blåste i hornet, så betydde det, gjør dere klar til kamp. Samle dere mot fienden. Det var rett og slett ulovlig å ikke stille opp. Det er akkurat som når, hvis du får mobiliseringsordre i Norge, og du ikke stiller opp hvis du er vernepliktig, da blir du puttet i fengsel. Det er straffbart. Sånn var det i Israel også, egentlig. Når du blåste i hornet, så skulle alle våpenføre menn komme. Og det var en skam å ikke komme. Og mange kom jo. Men mange kom jo ikke. Også. Det var ingen som hadde lyst til å slåss mot overmakten. For midjanittene og amalekittene samlet seg i en skare. Altså det var så mye
soldater og kameler og hester og esler at de klarte ikke å telle det. Det var hundretusenvis antagelig. De fylte sletta. Så når Gideon hadde blåst i horn, så kom det litt over 30.000 krigere. Og 30.000, vet du, når du står foran en hær kanskje på 3, 4, 500.000, da føler du deg liten. Og så ser vi hvordan Herren leder Gideon. Dette er verdt et studium. Jeg oppfordrer dere til å lese det hjemme og la det synke inn. Hva er det som skjer her? Hvordan Gud, Herren, taler til Gideon. Gir han trygghet. Gir han nye bevis. Sånn at han kan stole på at det her ikke bare er en innbildning at han har fått et sånt oppdrag. Og så, når de skal da gå til krig da, så får han beskjed om at han har for mange soldater med seg. Gideons tanke må jo ha vært det motsatte. Han har alt for få soldater med seg. Og så kommer Herren og sier, Gideon, du har alt for mange soldater med deg. For at hvis at dere går til krig nå, jeg har jo tenkt å gi dere seier uansett. Det er jo Herren, dette er jo Herrens hender. Antall soldater er ikke så viktig. Og da kommer israelittene, når dere nå vinner, så kommer israelittene til å si, ja, vi er så fantastiske krigere, vi er altså så overlegne. Tenk, vi tok en hær som var over 10 ganger større enn oss. Og så blir det selvskryt. Og så legger de den ene synda til den syndebyrden de hadde allerede. Det vil ikke Herren. Så han sier, nå gjør vi det sånn at, det, at de som er redde, de kan få reise igjen. Og du kan jo tenke deg hvordan Gideon følte det da. Så ropte han dette ut. Er det noen som er redde, så kan de få gå hjem. Og så håpet han kanskje det gikk en 10-15 stykker. Og så gikk det hjem 22.000. To tredjedeler. Hva føler han da, ikke sant? Herlighet for en situasjon. Og ikke nok med det. Men så går det en liten stund, og så sier Herren, nei, det er for mange soldater. Du har enda alt for mange soldater. Hva mener du, ikke sant? Hva mener du, Herre? Altså, da må du virkelig ha opplevd noe med Gud først, sånn at du tør å stole på det Gud sier. Og så sier Herren, du, Gideon, nå skal vi gå sammen, du og jeg. Nå går vi ned til elva, så bare si at alle disse mannfolka skal drikke. Så skal vi plukke ut hvem vi skal ha med. Ja, så går de ned, og så drikker de, og så er det noen som drikker sånn, og noen bøyer seg ned og drikker direkte fra vannet. Og så sier Herren, de som bøyer seg ned på knærne og drikker rett fra vannet, de kan gå hjem. Og så tar du bare de andre. Og det var 300. Det er jo komisk, ikke sant? Du skal ut i krig med 300 mann, og så mot en hær med flere hundre tusen. Det er jo egentlig absurd, helt latterlig. Og likevel var det det Herren ønsket, for å demonstrere noe. Han ville gi folket en erfaring av Herren er virkelig. Herren er nær. Herren kan gjøre alt mulig. Hvis dere gjør det han sier. Det finnes ingenting som er umulig for Gud. Bortsett fra den ene tingen. Å tvinge mennesker til å gjøre det han sier. For det kommer ikke Gud til å gjøre. Han har skapt oss med fri vilje. Og den tar han ikke fra oss. Og hvis et menneske vil absolutt være ulydig, så får de lov til det. Men det Gud gråter for de menneskene.
Så høyt elsker Gud verden, at han ga sin sønn. For at hver den som tror på han, ikke skal gå fortapt, men ha evig liv. Ha et liv sammen med Gud. Gud elsker så høyt at han gav sin sønn. Det er en enda høyere pris enn å gi sitt eget liv. Vi snakket litt om å være mor. Tenk å spørre en mor, kunne du tenke deg å offre ditt barn? Det er helt utenkelig. Du ville heller offre seg selv. Før. Sånn er det for en far som elsker sin sønn. Gud ga sin sønn. Tålte å se hans elskede sønn lide og bli fornedret på det grusomste for å forsone verden med seg selv. Det forteller oss to ting. Guds kjærlighet er ekte. Det er ikke bare ord. Og Guds løsning er den eneste mulige løsningen. Det var absolutt nødvendig for Gud å gjøre det, ellers så hadde han ikke gjort det. Så bare tanken på at vi skulle komme til Gud på en annen måte enn gjennom Jesus, det kan vi glemme. Hadde det gått an, så hadde ikke Gud sendt sin egen sønn og gitt sin egen sønn som et soningsoffer. Det var absolutt nødvendig. Det måtte gjøres. Og Gud gjorde det fordi han elsker. Så jeg oppfordrer dere til å lese historien om Gideon ferdig. Og så lær noe om ditt forhold til Gud gjennom det. Kan vi takke Gud. Takk, Herre, for din kjærlighet. Takk for din godhet, Herre. Takk at din kjærlighet er mer enn ord. Det er mer enn fine tanker. Det er mer enn livsfilosofi. Det er ekte, Herre. Og takk, Herre, at vi på denne morsdagen, vi feirer mors betydning i vårt liv, så vet vi det er du som har skapt dette til å være på den måten. Du har skapt mødre, du har skapt fedre, og du sier, Herre, at du er vår far. Herre, vi tar imot din kjærlighet, og vi tar imot ditt ord. Hjelp oss å gjøre din vilje, holde fast ved deg og tro på deg, også når vi får kniven på strupen, når det er vanskelig, når det er en pris å betale. For vi vet, Herre, at det er kun ved å gjøre ditt ord og følge deg at vi kan vinne livet. I Jesu navn. Amen.